Når det gjelder å hjelpe et offer for plutselig hjertestans, er ikke alle automatiske eksterne defibrillatorer, AED, like. Defi5S AED bistår redningsmenn med sanntidsinstruksjoner og brukervennlig. Meditech Defi5S, som anbefales av medisinske fagfolk, har en pediatrisk modusknapp for å redusere strøm til barn og forhindre brannskader i hjertemuskelen. LED-indikatorer hjelper deg med å følge instruksjonene. Infrarød for dataoverføring til datamaskin. To språk å velge mellom. Fem volumnivåer, slik at du kan høre stemmen tydelig og bruke enheten hvor som helst. Defi5S har en daglig, ukentlig og månedlig selvtest for å hjelpe deg å finne ut om AED-en er klar til bruk eller ikke. Den leveres med en AED-bæreveske som lar deg bruke enheten uten å ta den ut. Den har et rom for førstehjelpsutstyret og et sikkert rom for AED-elektrodekontakten for å beskytte den mot vann og støv, samt reflekterende skilt for bruk om natten. En dataprogramvare DefiSoft som følger med enheten, viser statusinformasjon som er tilgjengelig under Defi5S bruk, for eksempel tidspunktet for hendelsen, beskrivelsen og pasientens elektrokardiogram. Språket for ledetekstene og volumet kan også endres gjennom dataprogramvaren. La oss ta en titt på AED Defi5S. Kommunikasjonsporten, en infrarød port for dataoverføring til PC-en. Status LED-indikatorer, det hjelper å følge instruksjonene. Støtknapp, blir bedt om å trykke når den er full ladet og blinker rødt. Utehøyttaler, for veiledning. Modusknapp, for å velge effektområde for barnemodus eller voksenmodus. Håndbæring, for komfortabel bæring og lettgriping av AED. På-av-knapp, for å slå på enheten på-av og koble AED til PC. Elektrodekontakt, for tilkobling av elektrodene til AED-en. Visuelle instruksjoner, for å veilede og hjelpe trinn for trinn. Enhetsdeksel, hardt har høy styrke, er lett og gir elastisitet og motstand. Hvis noen er bevisstløse, må du først sjekke om de puster og reagerer på stimuli. Hvis han ikke svarer, du bør umiddelbart ringe nummeret til nødtjenesten og angi saken og hvor han befinner seg. Vær oppmerksom på bevegelsene til brystet og lytt til lyden av pusten, kjenn deretter luften som kommer ut av munnen. Sjekk skadelidtes puls ved å plassere pekefingeren og langfingeren på halsen ved siden av luftrøret eller ved å plassere de to fingrene mellom beinet og senen over den radiale arterien. Start HLR så fort som mulig, for etter 10 minutter er hjerneskaden irreversibel, og du vet at det å redde offeret virkelig er i dine hender. Det tar litt tid å få blodet i bevegelse under HLR. Derfor er det veldig viktig å presse hardt og raskt for å øke trykket for å få blodet til å strømme til hjernen. Skyv minst 5 cm dypt for å komprimere hjertet og la blodet strømme ut. Et trykk på 100–120 ganger per minutt er nødvendig for å holde blodet flytende. Forbered 2 åndedrag for å redde det uformelle. Hold det første åndedraget i 1 sekund og se om brystet hever seg. Gi et nytt pust hvis brystet reiser seg. Hvis brystet ikke hever seg, gjenta hodevippingen og hakeløftet, og deretter gi den andre pusten. En syklus består av 30 brystkompresjoner etterfulgt av 2 sykluser med ventilasjon. Vær forsiktig så du ikke puster for mye eller puster for hardt. Fortsett med brystkompresjoner for å gjenopprette blodstrømmen. 30 brystkompresjoner etterfulgt av 2 ventilasjoner. Når Defi5S AED er slått på, vil den begynne å snakke ved å følge talemeldingene. Du må velge modus, enten for voksen eller pediatrisk. Du vil bli bedt om å plassere puten på pasientens nakne bryst som vist på plastarket. Du vil da bli bedt om å holde deg unna pasienten og ikke berøre ham eller henne mens Defi5S analyserer hjerterytmen. Fjern klær fra pasientens bryst. Åpne emballasjen til elektrodene. Fjern elektrodene fra beskyttelsesfilmen. Hvis offeret er voksen, plasser elektroden på øvre høyre bryst og nedre venstre bryst. Det er 2 måter å feste elektroden på barnet. Hvis barnets kropp er stor, plasser elektroden på voksenplassen,
hvis de to elektrodene ikke berører hverandre. Hvis barnets kropp liten, plasser en pute på midten av brystet og den andre på ryggen, hvis pasientens kropp liten og de to elektrodene berører hverandre. Hvis rytmen ser slik ut, kan du se at hjertet ikke lenger pumper blod effektivt. Det en dødelig rytme og må stoppes raskt. Når DEFI-5S automatisk defibrillator analyserer hjerterytmen og kommer til denne konklusjonen, vil den be deg med stemmekommando om å trykke på den røde sjokk-knappen. DEFI-5S-enheten sender en elektrisk strøm gjennom hjertet og tilbake igjen. Hensikten med sjokket å fullstendig stoppe den ukoordinerte hjerterytmen i svært kort tid og gi den en sjanse til å gå tilbake til det normale. Gjør ditt beste å ikke gi opp. Den automatiske eksterne og hjertestarteren DEFI 5 sekunder gir deg muligheten til å redde noens liv. DefiSoft. DefiSoft en dataprogramvare som støtter mottak av data sendt via infrarød. Lese ut elektrokardiograflene, stille inn språket og stemmevolumet til DEFI 5S og lagre opptaksdataene. Langt trykk på av på-knappen slår på den infrarøde sensoren. Etter å ha valgt språket til DefiSoft, skriv inn serienummeret til enheten og trykk lenge på av på-knappen for å aktivere datasystemet til DefiSoft. DefiSoft vil vise statusinformasjonen registrert under bruk av DEFI 5S, inkludert type, hendelsestid, beskrivelse og elektrokardiografbøller. Elektrokardiografens bølgeformforsterkning kan settes til 5 mm, 10 mm eller 20 mm. Hastigheten på bølgeformen kan stilles inn til 12,5 mm, 25 mm og 50 mm. Du kan også skrive ut og lagre dataene.